Vinneren av ukas giveaway er... Emma! Sånn på morgenen så hadde jeg lyst til å prøve ut en øyesminketing på Pia, så vi brukte Fleur de Force øyenskygge quad-tingen som vi fikk i Feel Unique adventskalender. Jeg likte den tydeligvis ikke. Adventskalenderen vår. Fargen av... Hvem var den da, ja? Cosmic Bronze. Cosmic Bronze heter den. Den var skikkelig pigmentert. Jeg digget den mørke brune egentlig. Skal vi se da. Sånn ble jeg sminkelukken, kan vi se. Må vi fokusere i det hele tatt. Lukk opp øyet. Så jeg la eyeliner først, og det er jo ikke, både ingen av jeg og Pia er vant til å bruke det sånn, å legge sånn eyeliner-linje, holdt jeg på å si. Og så, hvis du lukker den igjen, så la jeg da mørk, brun, oi, unnskyld, her inne. Og så la jeg den med glitter over hele, dro den også over det mørke brune. Og så la jeg lys innerst i øyekroken. Og så gikk jeg over en gang til med mørk brun, og så la jeg den glittrede bare fokusert i midten her, og den lyser innerst der, og så blanda jeg alt sammen sammen. Men jeg synes det ble egentlig veldig fint på Pia. Pia kler veldig godt brunt da. Da er jeg, eller jeg føler meg i hvert fall litt mer steltestand, for jeg har fått vært i dusjen og fått sminket meg litt, og det er litt deilig. Jeg har filmet jobbsminkelook i dag, som skal ut på tirsdagen, mens jeg har pratet litt om jobben min. Så det kommer på tirsdag. Jeg vet at jeg har fått noen spørsmål om hva det her er, og jeg tenkte det at jeg kunne bare like godt si fra til dere, for at det er veldig synlig. Jeg har et utslett på skulderen, som klør noe voldsomt innimellom, og når det har klødd veldig, så klarer ikke jeg å la være å klø, og så blir det sånn rødt, og da synes det enda mer. Så det er det, det er hvis dere lurer på det. Jeg er også fryktelig rød i ansiktet i dag, men jeg tror det er for at jeg er litt varm. Jeg har veldig mye lys på meg når jeg driver og filmer, så da blir man ganske varm i topplokket. Så tenkte jeg at jeg kunne vise dere et sneak peek på hvordan uka mi ser ut i planneren neste uke. Dette er et set fra Viking Design, og jeg bare totalt elsker de fargene her. Love it! Og så hvis dere vil se hvordan forrige uke så ut, så ble det sånn her til slutt. Og jeg synes at det her var utrolig fint også. Og det settet her er fra Paper Polar Bears. Begge butikkene er norske Etsy-butikker, og de er utrolig flotte butikker. Og, nei, det er supere mennesker, for å si det sånn. Det jeg gjør på meny da, er jo at, skal vi se, jeg jobber litt i frukta. Pia holder på å lage lunsj til oss, og så skal vi filme innkjøpsvideo, siden vi var i Sverige i går. Vi har nettopp filmet jobbprat og jobbsminke. Og nå lager Pia lunsj. Da er lunsjen klar. Sånn ser min ut. Guro skal bare ha... Guro har ikke noe topp på, for at hun skal jo ha mindre brød. Så skal vi se hva hun syns da. Var det godt? Mhm, veldig godt. Jeg har kalt oppskriften PLA, som står for Pias lange avokadosandwich. Så... Jeg har til og med tatt rundstykken i ommen og greier, så dette skal bli spennende. Kikk den måten her, og jeg ville nevne to av filmene, jeg har sett på flere, men jeg ville nevne to av dem. Den første er Bernard og Bianca i Australia, det er liksom andre filmen
Bernhard er liksom en av de beste Disney-karakterene, synes jeg. Han er liksom så herlig, så nervøs, men så stepper han opp når han må. Litt som meg. Og den andre er da Skjønnheten og Udyret, Beauty and the Beast. Det her er favoritt Disney-filmen min av disse gamle klassikerne. Fryser ikke vel? Ikke i det hele tatt. Jeg har vært flink i dag. Jeg har ryddet rommet. Der henger en bunad. Ja, det er ikke like ryddig overalt, men gulvet er ryddig i hvert fall. Da sier vi takk for oss i dag. Vi har fått filmet en del videoer i dag, og det er bra. Jeg vet ikke, jeg har gjort noe annet, og jeg bare kommer ikke på det nå. Nå har jeg nettopp sittet og redigert, og så driver jeg og gjør litt sånn finishing touches på noen prosjektgreier som jeg skal gi til Helle i morgen. Og så skal vi på IKEA sammen med Helle i morgen. Det gleder jeg meg til. Så dere får se Helle i vloggen i morgen. Det er ikke verst. Det er bra. Men i hvert fall, vi ses i morgen. Guro sier også natta. Og så snakkes vi.